Nå har vi lansert Vips for de under 15. Det betyr ikke at barna dine plutselig kan kjøpe masse dyre greier på internett. Det betyr at det blir enklere å gi barna ukelønn, bursdagsgaver fra glemske besteforeldre, eller å sende dem på kino når du trenger litt alenetid. Det er nemlig kun vennebetaling i første omgang. Sånn funker det. Barnet laster ned Vips på sin mobil. Foreldrene godkjenner. Appen kobles til barnets brukskonto. Og vips, så kan barnet enkelt sende og motta penger. Catching.